Også stjernen har slitt med skader. Mot Furuset i går kan man konstatere at publikum var svært skuffet over det de så. Jon Rødmoen sjokkerte stjernepublikummet med å sende Furuset i ledelsen etter 3 minutters spill. Mange trodde dog at stjernen kom tilbake da David Nath utlignet. Men slik skulle det ikke gå. Marco Vuorislao sendte igjen Furuset i ledelsen 11 minutter ut i kampen. Så var det Ismo Sirens tur, 1-3. 1-4 kom 18.49 ut i kampen. Nok en gang var det Vuorislao som skåret. Trond og Magnussen reduserte til 2-4 i midtperioden, men dette var Furusets kveld. Timo Kostio fikk æren av å sette pucken i tomt bur. Til slutt endte kampen 2-6. Fredrikstad Blad melder for øvrig i dag at stjernen har gitt kontraktsforslag til en kanadisk bekk. Stjerneledelsen avviser dog at det er et panikkjøp etter gårsdagens